Horgeknipen ved Byglandsfjord i Setesdal har ei sorg å fortelje. Han gjøymer på spor etter menneske som levde her for om lag 1500 år siden. Oppe på toppen en stad ligger bygdeborger. Det skulle ikke være lett for fienden å finne vegen opp, men Sigmund Monen og elevene hans vil prøve å finne borger likevel. Det er Jon Tellef, Mari, Sigmund, Renate, Trude, Eivind og Tommy og Stian. Det er langt igjen nå. Nei, nå er vi kommet opp på et høyt plateau, og nå er vi snart bort med Borga. Så hvis vi nå gjeng i den retningen der, så skal vi støyte på Borga. Og da gjenger du ikke de gruppene som er avtalt, og det skal bli moro å se hvem som klarer å finne den først. Da kan du ikke bare sette i gang bortover der. Alle sammen. Tommy, se her. Hva er det for noe? Ikke peiling her. Ja, du har ikke funnet en byttestein. Dette er grensa mellom to gårder. Vi har Horverak på den ene siden, og vi har Senom på den andre siden. Men det er også grensa mellom Evjehornnes kommune på den ene siden, og Byggeland kommune på den andre siden. Det er grensa mellom to gårder og mellom to kommuner. Her har vi Deilda i midten, og så har vi en vitnestein på hver side. Og de to steinene på siden skal være vitne om at her går virkelig bytte. Og ingen har lov til å flytte dette byttet ulovlig inn på naboen sin eiendom. Det er veldig viktig. De andre har gått videre for å prøve å finne en veg opp til bygdeborga. Det er ikke lett. Her var det brått. Ja, her kommer vi i hvert fall ikke videre. Nei. Fred, her er borgmuren. Jeg har funnet borga. Nå sitter vi inne i bygdeborga. Til å begynne med så kom jeg opp der bort, og der var det en fjellvegg som er 20 meter rett opp. Det er typisk for bygdeborga, det er naturen selv som har laget dette her. Og der var det fryktelig vanskelig for en fiende til å komme opp. Lenger borte, mot fjorden, der var det også en helt bratt, så der kom ikke stien heller opp. Men her er det veldig greit å komme opp. Her kan du faktisk komme opp med en hel buskap av kyr og sauer og hva det måtte være. Elgen er fint opp her. Men her skjønte de for 1500 år siden at hvis det skulle komme fiender opp på borga, så ville de først og fremst komme her. Og derfor bygde de denne muren som er mye lengre enn vi ser her. Den begynner der borte, og så fortsetter den over fjellet der. Nå var den egentlig mye høyere enn sånn som du ser det nå, for de hadde sannsynligvis dukker som stod på enden, så det ble en slags palisader bortover her, og så sto de bak dette. Men det som er litt spesielt med denne borgmuren, det er det at det er faktisk et rom inne igjen. Og tidligere så hadde dette vært mye brattere og greiere vegger, og så har dere kanskje bodd vaktmannskaper inn i denne, eller kanskje det har de har brukt det til andre ting også. Du husker der som vi startet opp på turen, der klatret vi opp en bratt grønn skråning. Og der kunne de også ta med seg opp dyrene. Og når det ikke var veldig mye fare på ferde, så kunne dyrene gå beitende på slettene under borga her. Men dersom det virkelig ble fiender som kom inn
og ville ta folk og dyr, så måtte de nok ta dyrene også forbi borger her og opp på toppen. Så har de vannkjellet oppå der. Det var jo ikke mye vann som var helt oppå toppen, det var nok mer vann under her, men ble det krigstilstand, så var det greit å ha vann på toppen. Noen plasser så har de funnet rester av leirkrukker inntil disse kjellene. Og de har kanskje funnet spinnehjul som en husmor har mistet ned når de at hun drev og spant på håndtegnen oppe på borga. Vi ser en gravrøys, og denne gravrøysa den er ikke så fin som den gravrøysa som vi så på tidligere. Den er mye mer utslettet. Og på den siden bygde borga, der gikk da den gamle ferselsveien. Og det var jo veldig greit å ha en bygdeborg når en bodde så nær en ferselsvei, for der kom det folk rekene. Så hvis vi går tilbake til folkevandringstid, så var det nok fremmede grupper av mennesker som kom inn i distriktet. La oss tenke på Østlandet, kanskje hadde kommet inn fremmede grupper der, og så hadde de jaget ut de grupperne som bodde der ifra før, og så hadde de kanskje kommet bortover til oss. Og gruppe etter gruppe, det var storfamilier som reiste, det kunne være flere storfamilier sammen. Og når disse kom, så var det jo ofte at de hadde lyst på sånne fine garer, som de slette tørre fine gjennomskarene her. Og det var fort gjort at de på sånne plasser drar både folk og dyr for å tilegne seg det. Og derfor, for å være sikker, så reiste folkene opp på denne borgen, med dyrene sine og med de verdigjenstandene sine, våpnene og smykkene og alt dette her, for at fienden skulle få minst mulig. Husene måtte jo nødvendigvis stå igjen der nede. Men dersom fienden klarte å innta denne borgen her, så overtok de garene under av. Men dersom folk klarte å forsvare borgen her, så måtte fiendene gi opp og dra videre, og kanskje tog de noen garer lenger oppover dalen, og de som var på borga kunne gå tilbake igjen til garen. Ja, akkurat før vi går videre, så går de bare opp på kantene, og så kikker ned og ser hvordan steinen har rast ned i denne vakthytta. Så tidligere var mye bedre. Da skal vi gå opp til det, et kryp inn der som kvinner og barn kunne skjule seg i. Ja vel, nå er vi nede i dette krypinn for kvinner og barn, og her hadde jeg noe stolperekke etter midten, og gjerne ett eller to ildsteder her. Her stod stolperekker slik, og den andre veien så hadde jeg også stokker, det kunne ha mange stokker med torver oppå, bjørkenever kanskje, men det kunne jo bare legge skinn, dyreskinn over her. Da hadde jeg en grei plass å være, så kunne noen sitte opp etter den veggen, og noen kunne sitte opp etter den veggen omtrent sånn som du ikke gjør nå. Og her kunne de spise maten sin, og her kunne de drive med mange sorter arbeid. De kunne ha lys her, og ellers hadde de jo fint lys ifra bålet om kvelden, eller hvor tid det måtte være. Så det er en veldig fin utsikt over fjorden, for her er vi fin utsikt over Byglandsfjorden. Her er det veldig bratt ifra bygdeborgen rett ned, faktisk loddrett. Men det er et fantastisk fint utsiktspunkt, og du kan se strandkanten der nede med fjorden på for så vidt på begge sider, og du kan se om det er båter ute på vannet. Her var nok en livlig båttrafikk helt tilbake til steinalder, for det er steinalderboplasser rundt forbi oppover langs fjorden her på begge sider. Her er helt stupbratt ned på denne siden mot fjorden, så her er det ingen som kan komme opp, så her føler han seg helt trygg for fiender slik, og det samme er grunnen på alle de andre kantene. Det er bare der borte som den borgmuren er, der må en forsvare, der må en ha veldig godt vaktholdt. For der er det lett for fienden å komme opp, hvis de søker opp hit. Og de hadde en veldig fin utsikt over fjorden, og de kunne holde kontroll med om det var fientlige eller vennlige sine båter der ute, og de kunne kontrollere stranda.
I 1500 år har hoggeknipen tekket vare på spora etter ei urolig tid i landet vårt. Også i tider som kommer vil spora være der, til undring og til kunnskap for nye generasjoner. Det finnes bygdeborger flere steder i landet vårt. Kanskje også der du bor? Det er vakkert, utrolig vakkert. Norsk natur med sol på. En kjelle til glede, til livslyst og til nye krefter. Et variert landskap. Et spennende og levende landskap. Gammelt og selvfornyende. Mennesket har brukt dette landskapet. Og gjort naturlandskap om til det vi kunne kalle kulturlandskap. Og mennesker har sett sine spor i terrenget i flere tusen år. Og midt i landskapet står Sigmund Monen med elevene sine. De er på leiting etter spor i terrenget. Etter minnet som ligger att etter de første som brukte dette landet. Vi har bygdeborg der borte, og vi har gravfelt nede med elva, og vi har mange, mange andre forminner. I dag så skal vi finne dyre grav. Vi skal finne gravrøys og en sterk tilvokst gravhaug. Den første gruppa som skal finne dyre graver, det er Jon Tellef og Trude. Den andre gruppa som skal finne gravrøysa, det er Renate og Tommy. Og den tredje gruppa som skal finne den skogvokste gravhaugen, det er Mari, Eivind og Stian. Den første gruppa som skal finne dyre graver, det er Jon Tellef og Trude. Dere skal gå ut i retning så. Når dere har funnet den, så roper dere, og så skal vi komme etter. Greit? Se, der har dere jenter. Ja. Nå er det kamna i ulvegrava nå. Ja. Nå kan dere bare komme opp her, så skal vi fortelle litt om denne ulvegrava. Ja. De brukte dyregraver til å fange forskjellige sorter dyr. Reinsdyr og elg og ulv og forskjellig. Her har de da fanget ulv. De forteller jo det gamle på garen at dette var i ulvegrav, men den kunne jo godt ha blitt brukt til å fange elg også. Når de skulle fange ulv, så tog de og tømre rundt her, så det var som en tømre stove. Og den var nok dypere den gangen denne graven. Og så måtte de legge noen tynne stokker og noen kvister over her, så ulven ikke så at det var noe grav her i det hele tatt. Og så måtte de ha i åte, for ulven gikk jo ikke sånn tilfeldig ut på her. Men de hadde gjerne et levende dyr som de festet på midten her. Det kunne være et kje eller et lam eller noe sånt, og så kunne de la det stå der og etter mørkes frembrudd om kvelden. Og da kom ulven lusgrans og skjønte at her var en god matbit å få, og så kastet han seg fram for å ta dette dyret som stod festet der. Og så brast underlaget foran, og så datte han ned i denne grava. Men på bunnen av denne dyregrava, så var det ofte at de hadde satt opp noen sånne spisse stokker
til å spidde ulven, slik at han ikke hadde en sjanse til å komme opp igjen. Og ofte så hadde de også tatt oss og smidt til en spiss hette av jern, så det ble som spyd faktisk som stod opp. Og det er klart at da ulven blir veldig sterkt skadet. Nå er jo selvfølgelig tømmerstokkene vekke, og hvis vi hadde gravt opp her, så kunne vi kanskje finne sånne jernspisser i bunnen av denne graven, for det hadde jeg funnet i andre dyrgrav ikke langt herifra. Nå er det Tommy og Renate som skal finne gravrøysa neste gang. Det blir spennende å se hvordan det kommer til å gå. Stadig nye spor i terrenget. Rester etter en jernbane. Setesdalstoget gikk her helt fram til i 1960-årene. Vannkraften brukte de i tidligere tider òg. Her demnet de opp vannet, og så kunne de flå til tømmer og få vannkraft til kvenna og til saga. Kom, vi går nå her. Å, se på den store steinen. Og hvor fint den er hogd til. Ja, så vi har røst lave dette. Og vi går videre. Ja. Og se, det må sikkert være gravrøysa. Det må komme! Vi har funnet gravrøysa! Hans, kom tilbake hit litt først. Kom igjen, alle sammen. Bare still deg opp på kanten der, ja. Fint. Denne gravrøysa som dere akkurat fant nå, den ligger inntil en jernaldervei. Og hvis vi går litt tilbake her, så ser vi alle disse steinene som ligger bortover. Og kan de være lagt inn i nyere tid, men i alle fall, når vi ser denne jernalderrøysa her, så er det jo en fin sammenheng mellom en gammel vei her i alle fall, og denne gravrøysa. Det døde ble gravlagt langs ferselsveien, og alle som kom forbi senere, de kunne da se disse gravene som minnesmerker. Og disse gravrøysene her, de finner vi oppover på begge sider av elva. De går oppover dalen. Og det tyder på det at her har folk gått for 1500 år siden. Og lenge før den tid. Vel, denne jernalderrøysa her, den er ca. 1500 år gammel. Så den er veldig gammel. Og på denne tida så har det skjedd noe inni her. Den er blitt graven opp av gravrøvere. Og derfor har vi denne store åpningen her. Tidligere så har mye av den steinen som ligger ned langs kanten her, den har leiet oppi her, så det har vært en fin sånn runding over røysa. Så var det jo enkelte som hadde funnet verdigjenstander i graver, og så tenkte de så slik at hvis vi fer rundt og grever opp flere graver, så kan vi finne verdigjenstander. Og så har de gravt opp her, det kan være i dette århundre, det kan være like etter at den døde ble gravlagt her. Det kan det være, det vet vi ingenting om. Men i alle fall så er den gravt opp, og det er nok så typisk for veldig mange av disse gravrøysene. Og så husker vi igjen det jeg sa tidligere, at disse ligger jo svært ofte langs gamle ferselsveier. Og alle som kom forbi kunne da huske at her hadde det vært en begravelse. Nå er det Mari, Eivind og Stian som skal finne en annen type gravhaug. Det er ikke røys, men det er jordhaug som de har gravt ned
er døde folk i. Og vi går ut i det retningsår. Jeg går der. Det er en der. En du her. Nei, det er sånn. Fell. Men det var ikke så lett å finne, for det var så mange trær på den. Disse der er det hålet, det er jo gravd opp. Så fint at jeg fant denne haugen. Han var nok ikke lett å finne i alt dette krasset. Nei, men han var oppgravd, akkurat som i gravrøysa. Ja, jeg ser det at det er gravd opp og tvers over hele haugen her. Og som vi snakket om på skolen, så har vi jo ikke lov til å grave opp en sånn spennende gravhaug som denne. Det er det bare arkeologer som har lov til å gjøre. Når det er graven opp her, så kan det nok være noe som er gjort ulovlig tidligere dette århundre, men det kan jo også være mens gravhaugen var ny. Det kom en lov i 1905 som forbød oss private mennesker å grave opp haugen. Denne haugen her, den er da laget av jord, i motsetning til gravrøysa som var bygd opp på barstein. Den er 15 meter lang og har nok vært 3 meter høy. Og inni denne haugen her kan det skjule seg mye gravgods. Jeg har gravlagt selvfølgelig en som er død her, eller kanskje flere, det vet vi ikke. Og de har kanskje brent den døde, og så lagt aska inn i leirkrukker, kanskje, eller i tre tiner. I svært mange av disse haugene så er det to forskjellige typer med leirkrukker å finne. Her kan være smykker, her kan være våpen, sverd og økser og slike ting. Det kan være mange andre ting. Hvis vi gikk over her med en metalldetektor, så ville vi nok kanskje merke at det ga utslag der som det var metaller nedi. Perler og sånne ting, det vil jo ikke slå ut der. Denne gravhaugen ligger jo helt alene, men nå skal vi ned på et gravfelt på Moi og se på 26 gravhauger i ett og samme felt. Gravfeltet på Moi. Det er ikke lett å se at dette er gravhauger. Blåbærtuene gjemmer det godt. En må ha god tid og bruke øynene godt når en vil finne spor i terrenget. De inngrep mennesker har gjort i landskapet vil naturen prøve å dekke til og kle igjen. Og det gjør de med landsjord i Setesdal har jeg såg å fortelle. Han gjemmer på spor etter mennesket som levde her for om lag 1500 år siden. Oppe på toppen en stad ligger bygdeborga. Det skulle ikke være lett for fienden å finne vegen opp, men Sigmund Monen og elevene hans vil prøve å finne borga likevel. Det er Jon Tellef, Mari, Sigmund, Renate, Trude, Eivind og Tommy og Stian. Er det langt igjen nå? Nei, nå er vi kommet opp på et høyt plateau, og nå er vi snart bort med borga.
Så hvis vi nå gjenger i den retningen der, så skal vi støyte på Borga. Og da gjenger du ikke de gruppene som er avtalt, og det skal bli moro å se hvem som klarer å finne den først. Da kan du ikke bare sette i gang bortover der. Alle sammen. Tommy, se her. Hva er det for noe? Det er ikke peiling her. Ja, det er ikke funnet en byttestein. Dette er grensa mellom to gare. Vi har Horverak på den ene siden, og vi har Senom på den andre siden. Men det er også grensa mellom Evje og Hårnes kommune på den ene siden, og Byggeland kommune på den andre siden. Det er grenser mellom to gare og mellom to kommuner. Her har vi Deilda i midten, og så har vi en vitnestein på hver side. Og de to steinene på siden skal være vitne om at her går virkelig bytte. Og ingen har lov til å flytte dette byttet ulovlig inn på naboen sin eiendom. Det er veldig viktig. De andre har gått videre for å prøve å finne en veg opp til bygdeborga. Det er ikke lett. Her var det brått. Ja, her kommer vi i hvert fall ikke videre. Nei. Her er borgmuren. Ikke funnet borga. Nå sitter vi inne i bygdeborga. Til å begynne med så kom jeg opp der bort, og der var det en fjellvegg som er 20 meter rett opp. Det er typisk for bygdeborgene, det er naturen selv som har laget dette her. Og der var det fryktelig vanskelig for en fiende til å komme opp. Lenger borte, mot fjorden, der var det også en helt bratt, så der kom ikke stien heller opp. Men her er det veldig greit å komme opp. Her kan du faktisk komme opp med en hel buskap av kyr og sauer og hva det måtte være. Elgen er fint opp her. Men her skjønte de for 1500 år siden at hvis det skulle komme fiender opp på borga, så ville de først og fremst komme her. Og derfor bygde de denne muren som mye lengre enn vi ser her. Den begynner der borte, og så fortsetter den over fjellet der. Nå var den egentlig mye høyere enn sånn som du ser det nå, for de hadde sannsynligvis dukker som sto på enden, så det ble en slags palisader bortover her, og så sto de bak dette. Men det som er litt spesielt med denne borgmuren, det er det at det er faktisk et rom inne igjen. Og tidligere så hadde dette vært mye brattere og greier og vegger, og så har dere kanskje bodd vaktmannskaper inn i denne, eller kanskje det har de har brukt det til andre ting også. Du husker der som vi startet opp på turen, der klatret vi opp en bratt grønn skråning, og der kunne de også ta med seg opp dyrene. Og når det ikke var veldig mye fare på ferie, så kunne dyrene gå beitende på slettene under borga her. Men dersom det virkelig ble fiender som kom inn og ville ta folk og dyr, så måtte de nok ta dyrene også forbi borga her og opp på toppen. Så har de vannkjellet oppå der. Det var jo ikke mye vann som var helt opp på toppen, det var nok mer vann under her, men ble det krigstilstand, så var det greit å ha vann på toppen. Noen plasser så har de funnet rester av leirkrukker inntil disse kjellene. Og de har kanskje funnet spinnehjul som en husmor har mistet ned når de at hun drev og spant på håndtegnen oppe på borga. Vi ser en gravrøys, og denne gravrøysa den er ikke så fin som den gravrøysa som vi så på tidligere. Den er mye mer utslettet. Og på den siden bygde borga, der gikk da den gamle ferselsveien. Og det var jo veldig greit
å ha en bygdeborg når hun bodde så nær en ferselsvei, for der kom det folk grekerne. Så hvis vi går tilbake til folkevandringstid, så var det nok fremmede grupper av mennesker som kom inn i distriktet. La oss tenke på Østlandet, kanskje hadde kommet inn fremmede grupper der, og så hadde de jaget ut de grupperne som bodde der ifra før, og så hadde de kanskje kommet bortover til oss. Og gruppe etter gruppe, det var storfamilier som reiste, det kunne være flere storfamilier sammen. Og når disse kom, så var det jo ofte at de hadde lyst på sånne fine garer, som de slette tørre fine senomsgarene her. Og det var fort gjort at de på sånne plasser drar både folk og dyr for å tilegne seg det. Og derfor, for å være sikker, så reiste folkene opp på denne borgen med dyrene sine og med de verdigjenstandene sine, våpnene og smykkene og alt dette her, for at fienden skulle få minst mulig. Husene måtte jo nødvendigvis stå igjen der nede. Men dersom fienden klarte å innta denne borgen her, så overtok de garene under av. Men dersom folk klarte å forsvare borgen her, så måtte fiendene jo opp og dra videre, og kanskje tog de noen garer lenger oppover dalen, og de som var på borgen kunne gå tilbake igjen til garen. Ja, akkurat før vi går videre, så går de ikke bare opp på kantene, og så kikker ned og ser hvordan steinen har rast ned i denne vakthytta. Så tidligere var mye bedre. Da skal vi gå opp til det, et kryp inn der som kvinner og barn kunne skjule seg i. Ja vel, nå er vi ned i dette krypinnet for kvinner og barn, og her hadde jeg nok et stolperekk etter midten, og gjerne ett eller to ildsteder her. Her stod stolperekker slik, og den andre veien så hadde jeg også stokker, det kunne være mange stokker med torver oppå, bjørkenever kanskje, men det kunne jo bare legge skinn, dyreskinn over her. Da hadde jeg en grei plass å være, så kunne noen sitte opp etter den veggen, og noen kunne sitte opp etter den veggen omtrent sånn som du ikke gjør nå. Og her kunne de spise maten sin, og her kunne de drive med mange sorter arbeid. De kunne ha lys her, og ellers hadde de jo fint lys ifra bålet om kvelden, eller hvor tid det måtte være. Så det er en veldig fin utsikt over fjorden, for her er vi fin utsikt over Byglandsfjorden. Her er det veldig bratt ifra bygdeborgen rett ned, faktisk loddrett. Men det er et fantastisk fint utsiktspunkt, og du kan se strandkanten der nede med fjorden på begge sider, og du kan se om det er båter ute på vannet. Her var nok en livlig båttrafikk helt tilbake til steinalder, for det er steinalderboplasser rundt forbi oppover langs fjorden her på begge sider. Her er helt stupbratt ned på denne siden mot fjorden, så her er det ingen som kan komme opp, så her føler han seg helt trygg for fiender slik, og det samme er grunn på alle de andre kantene, er bare der borte som den borgmuren er, der må en forsvare, og der må en ha veldig godt vakthold. For der er det lett for fienden å komme opp, hvis de søker opp hit. Og de hadde en veldig fin utsikt over fjorden, og de kunne holde kontroll med om det var fientlige eller vennlige sine båter der ute, og de kunne kontrollere strander. I 1,500 år har hoggeknipen tekket vare på spora etter en urolig tid i landet vårt. Også i tider som kommer vil spora være der, til undring og til kunnskap for nye generasjoner. Det finnes bygdeborger flere steder i landet vårt. Kanskje også der du bor?